Ciao. Also, du bist jetzt sehr mal da. Hä? Oh, herregud, det er jævlig kaldt. Jeg blir støl i bena, jeg. Jeg klarer ikke å holde kameraet stille. Det er så jævlig kaldt. Det er så jævlig kaldt. Jeg fryser på den store rumpa med. Stikk ass. Han har sånn samme rumpa. Jeg fikk bare dra som en skjøyke. Han bare, han er sånn, så det er ganske normalt, tenker jeg. Kom hit da, Willy. Hallo, den skal komme nå da. Nå er klokka. Vel, hallo, den skal komme nå. Nå er klokka. Det er onsdag 25.12.2010. Og jeg følger ikke med på hva jeg filmer. Det skjønner. Jeg er sånn. Jeg snakker helt smakk. Hallo, Siri. Det er kaldt, for faen. Jeg kunne ønske du sa da kom den. Skru av temperaturen. Skru av temperaturen, eller skru på. Skru opp, ja det. It makes more sense. Vi kan se litt varmere, så jeg tar det da. Vi skulle tydeligvis ha 52 varmere i dag. Seriøst, nå kan jeg ikke filme lenge, sånn som jeg pleier å kunne gjøre før. Hva? Jeg vet ikke. Like mye. Du skal se den filmen jeg filmet Tine. Det er så jævlig kaldt. Jeg vet det. Nei, du har kjøpt bil. Du har kjøpt bil. Hallo Siri, hvor er bussen? Hadde jeg visst det, hadde jeg sittet på. Det hadde du ikke. Det hadde du ikke. Jeg dør. Fingrene mine. Hallo. Det er en jævla kollektivtrafikk. Make sense, make sense. Hurra! Kommer han? Ja! Der kommer bussen! Kom igjen! Nei, det er litt... Kjører han på turen, og så kaster jeg seg på.